Gerne schreibt. Lass ja jetzt mal fucking schreiben, schon eigentlich. Som. Den videoen her har jeg hatt på lista mi ganske lenge, fordi jeg selv... Oi, her er det masse hår. Hva det jeg har drevet med? Eller det ikke hår, men det lo. ASMR. Ok. Men den videoen her, den har jeg hatt på lista mi ganske lenge, fordi jeg kom over en lignende video fra en eller annen amerikansk YouTuber. Klokka 3 på natta, jeg holdt på å dabbe latter. Men det et spill. Dere kommer fort til å forstå hva dette her dreier seg om, så yes. Jeg har funnet denne her på norsk, fordi på engelsk, jeg kan ikke skrive engelsk for det første. Ok, så her har vi Google Feud. Tilfeldig spørsmål, kultur, mennesker, foreslå ideene dine. Vi tar tilfeldig, og så ser vi hva som kommer. Korona er. Nå skal jeg gjette hva folk har søkt på. Så hvis jeg skriver, korona er teit. Nei. Korona er smittsomt. Nei! Korona er farlig. What? Korona-erfaringer. Korona en ball med pigger. Dette det altså topp 8 forslag som kommer opp på Google når du skriver korona. Dette var jo dårlig! Ja vel, hvordan går jeg videre da? Da prøver vi på nytt. Hvem er ansvarlig for korona? Nei, det var feil. Hvem Nelly Krokstad? Det var feil. Hvem mest kjent i Norge? Det var feil. Herre, hvem du i klassen? Hvem du i lol. Kjæresten min utro. Åh! Se det. Kjæresten min slem. Nei. Mistenksom. Nei. Kjæresten min flink i senga. Nei. Kjæresten min deprimert. Kjæresten min kjedelig. Kjæresten min lat. Kjæresten min voldelig. Kjæresten min sur hele tiden. Kjæresten min psykopat. Kjæresten min kald. Kjæresten min yngre enn meg. Kjæresten min lei seg. Det var jo veldig mye negativt. Hva slags land det vi lever i Norge? Vi bor i en av verdens beste land, og så vi... Ja, ja. Men jeg synes det litt søtt at det litt sånn, kjæresten min deprimert, hva skal jeg gjøre? Kjæresten min yngre enn meg. Ja, det litt sånn... Jeg 23, og kjæresten min 11. Hva gjør jeg? Bruk kondom. Nei. Bruk prevensjon. Nei vel. Bruk av munnbind. Bruk hue. Bruk av semikolon. Se det. Det ikke bare jeg som dårlig. Norsk. Translate. Nei, det kan ikke være. Norsk engelsk. Åh! Norsk fransk. Fyff. Svensk. Nei. Norsk serbisk. Norske rednecks. Min samboer. Her det bare 5. Min samboer voldelig. Ok, det var bra ting å søke på det. Min samboer lei seg. Nei. Min samboer lukter fis. Nei. Min samboer i karantene. Min samboer respekterer meg ikke. Min samboer vil ikke gifte seg. Min samboer deprimert og alkoholiker. Uff, da. Dette jo bare deprimerende. Hva å spise? Hvem som starter en setning med hva å spise til middag? Ja. Hva å spise til for frokost? Hva å spise til lunsj? Nei. Hva å spise til kveldsmat? Nei. Hva å spise til TV? Nei vel. Hva å spise når man syk? Hva å spise til... Jeg skrev jo hva å spise til lunsj. Skrev jeg feil? Hva å spise når man kvalm? Hva å spise for å gå ned i vekt? Hva å spise når man fyllesyk? Det lurer jeg altså på. Hva kan man spise når man fyllesyk? Jeg drikker melk, jeg. Melk kurerer alt. Nei. Gjør egentlig ikke det. Hva gjør man hvis man lukter vondt? Nei vel. Hva gjør man hvis tissen svir? Nei. Hva gjør man hvis man har vondt i hodet? Nei vel. Hva gjør man hvis man møter bjørn og elg? Blir bitt av hoggorm? Har korona? Kjører på en katt? Prøv! Prøv! Prøv å smiske. Nei. Prøv medisiner. Nei. Prøv, og så kommer han der og bare, du driver med? Å få hjelp. Nei.
Prøv å ikke le. Prøv Viaplay gratis. Det står jo ikke noe moro. Apen i slekt med menneske. Nei. Apen ser ut som meg. Heter Julius. Nei vel. Apen Julius, ok. Foreslå en vei jeg kan kjøre forbi mange McDonald'ser. Nei. Foreslå krem mot sår tiss. Nei vel. Foreslå tiltak som fremmer hygiene, forebygger sykdommer og hindrer smitte. Hvordan skal man klare å gjette seg frem til dette? Det klør. Det klør i rumpa. Ja, se her ja. Klør rumpa, det det fjerde mest søkte ordet på Google på norsk. Det klør i tissen. Det klør i underlivet. Det klør i øynene. Nei. Det klør i kroppen. Nei. Det klør over hele kroppen. Det klør på engelsk. Ja, det klør. It's itching. God morgen, alle sammen. Det jo god morgen, alle sammen. God morgen, Norge. Wow! God morgen, yoghurt. Uff! Det her kunne jeg. God morgen, sang. Fy faen, her kunne jeg. God morgen, regle. Nei, sier ingen. Fordi morgenen suger. Nei. Kjære far og mor. Kultur bra. Nei vel. Kultur viktig. Nei vel. Kulturmelk. Kulturprogrammer. Nei. Kulturhuset. Kulturrådet. Kulturminister, det burde du ha skjønt da. Okay. Det sånn der, når dere sier samme ord flere ganger, kultur, det liksom, det gir ingen meninger. Kultur. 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 La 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 la. Ok, men vet dere hva vi gjør? Jeg skriver Google Feud, og så kommer det på engelsk. Den sikkert morsommere. Questions. Who was the first person in the world to land on the moon? Nei vel. Moon landing, det må jo være det. Faen. Die. Åh! Det var den første til og med. Live to 100. Be born, fart. Have blue eyes. Have AIDS. Walked on the moon. Skrev feil bare. Get Ebola. Have twins. Smoked weed. Get a tattoo. Who was the first person in the world to smoke weed? Vet man sånt liksom. Next round. Can the government control me? Can the government control everything? Control the internet. Control the rain. Your phone camera. Is my bird sick? Is my bird normal? Behaving? Is my bird a terrorist? Is my bird lonely? Men det flest som spør om is my bird a terrorist? I alle dager. Det var mye morsomt på engelsk. Can Jesus walk on the water? Det var jo Moses. See me? Nei. Heal me? Nei. Save my marriage. Walk on water, ser du? Men jeg skrev feil. From what age can babies eat? Jeg skrev feil, faen. Eat. Walk. Fly? From what age can babies fly? Drink water? Det var jo så rart. Why do men always talk shit? Nei. Let the fucking toilet seat open. Nei, don't care. Nei vel. Dette var jo kjempekjedelige svar. What could happen if I die? Pull out my eye. Nei vel. Lose weight too fast. Nei vel. What would happen if I died? What would happen if I ate myself? Is it possible to fly? Trick a guy into having sex with you. Dere må tro at jeg aldri får meg noe, fordi det bare det her jeg søker på. Die. Is it possible to walk on water? Nei,
vel. Is it possible to grow taller? Live on Mars. Have black hair? No, it's not possible to have black hair. Men dere, jeg tenker at jeg avslutter videoen nå. Dette her var veldig gøy. Så bare søk Google Food om dere har lyst til å gjøre det samme. Det var mye morsommere på engelsk enn på norsk. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel up. Og så snakkes vi in the next video. Ja!